Hei, jeg er Nils R. og er styreleder i Norsk Countrytreff på Breim, og er også artistansvarlig og programansvarlig for gjennomføringen av festivalen. Vi arrangerte i år Norsk Countrytreff for 18. gang, og vi er nettopp ferdig med det nå og registrerte en publikumsauke fra året før. Jeg har fått vært heldig og følt Nils gjennom mange år i lag i fylkespolitikken. Og uansett hvor vi var, hva vi gjorde, hva vi skulle, så var country og musikken og festivalen her i Breim, Countrytreffet, var med Nils hele veien. Nils har vært en lagbygger, og han har vært med sammen med mange andre, ikke minst han Ingemar, og bygd et fantastisk lag i Breim. Lukka til med Countrytreffet på Breim og på Sandalen, og jeg har store ære å erklære Norsk Countrytreff for åpna. Vi gleder oss. Lukka til. Jeg sier kjære Livsine, og kjære alle venner av countrymusikken, gratulerer med dagen. For dette er en ekte merkedag. Vi står i startgropa av en ny countryfestival, og vi feirer den første festivalen med knutepunktstatus innen sjangeren countrymusikk. Og som jeg sier, vi er stolte av å ha knutepunktfestivaler i fylket vårt. Og Norsk Countrytreff, det er også et skoleeksempel på lagspill og dugnadsånd, og det er samlende i lokalmiljøet. Og jeg vil gi ros til det arbeidet Norsk Countrytreff har gjort siden starten med å bygge seg opp sakte, men stødig, steg for steg. Og det er veldig ordentlig det dere gjør. Og her står det, Norsk Countrytreff, knutepunktfestival for countrymusikk. Vær så god. Ja. Minister, fylkesordfører og gode konsertpublikum. Norsk Countrytreff er skapt av eldsjeler. Festivalen har siden 1995 vokst jevnt og trutt. Hele tiden har vært tuftet på frivillig arbeid og interesse for countrymusikk. Musikalske festunder har vi hatt mange av, og positive virkninger for kommune og region har bare økt år for år. I år har treffet et større program og omfang enn noen gang. Og i 2012 så tek festivalen et nytt stort steg. Knutepunktstatus utfordrer og gir nye mål både for flaggskipet i festivalgloppen og for countrysjangeren i hele landet. Ifra Gloppen kommune så er vi glade for, og vi er kry av at Norsk Countrytreff har knutepunktstatus. Og så vil jeg si at vi er vitne til en super åpningskonsert her i Trivselshagen. Og jeg ønsker ifra Gloppen kommune til lykke med knutepunktstatus og med Norsk Countrytreff i 2012. Det som var historisk med denne festivalen denne gangen, det er at vi for første gang, både i vår historie og også i countrymusikk i Norges historie, nemlig at det var første gang at vi også fikk en knutepunktfestival innenfor countrymusikken. Og jeg synes at det var på tide at vi kom opp på samme nivå som blues, rock, klassisk, jazz og så videre, som har sine knutepunkt fra tidligere.
Du er alltid så trygg, Gud i vår tro. Vi sammen, vi sammen blir. Grunnlaget dette så prøver vi å presentere et bredt musikalt spekter innenfor countrymusikken, for vi synes at det er veldig viktig at vi skal presentere de ulike retningene. Derfor så har vi gjennom denne festivalen presentert Cajun, vi har presentert Western Swing, vi har presentert den tradisjonelle countryen, outlaw-stilen, grenselandet mellom folkemusikk og country, og gospel, bluegrass. Some other man has stole my baby from me. Now ain't nobody gonna miss me where I'm gone. There ain't nobody gonna miss me where I'm gone. There ain't nobody gonna hold me too long. Won't you write these words upon my headstone? There ain't nobody gonna miss me when I'm gone. My coat of many colors that my mama made for me. I could be in my coat of many colors my mom made for me. No over there with long black hair collects every rip. She scares me half to death. No, it won't be long the way I pull them down. I'm looking for a dancer too. My heart is a pumping, my body's rushing. I'm going to ask her out. Og vi er klar over at Knutepunktfestival ikke bare å ta imot noen statlige midler, men det er også forpliktet oss, nemlig å oppfylle de visjoner og de ambisjoner som regjeringen har lagt ned når de nevnte oss ut som knutepunkt. Dette vil vi gjøre blant annet gjennom å arrangere en bred festival innenfor countrymusikken. Vi skal bli en festival som tilfredsstiller de mange som jeg vet liker å dyrke countrymusikk i Norge. Kom hjem til Halden, hvor fort som du kan. Alt som har gått mot meg har jeg taklet som en mann. Om morgenen når jeg våkner er jeg sur og lei. Om natten når jeg drømmer i en mareritt med deg. Thank you.
I saw miles and miles of Texas and the stars up in the sky. I saw miles and miles of Texas. They took us to the streets of Baltimore.